Som ble nummer 6 I U23-EM på 10-2. Du må ringe nå. Vi kjører minutter kjøretur herfra. Endelig på starten overfor igjen. Men nå rekker jeg kroppen litt. Så det sånn. Jo mer man øker, jo. Altså blir det liksom ikke noe tyngre. Men man må liksom komme seg litt I gang. 13.29. Absolutt godkjent. Henrik også under den gamle norske bestnoteringen rundt. Jeg også nevner det. Tenkte vi to på slutten.